Jeg kjørte forbi her en gang, og så sa pappen dette er en bra plass å få læreplass. Det er alle mulige typer folk, og det å jobbe med forskjellige folk er jo, synes jeg, helt hverdagen blir aldri lik. Nå har jeg jobbet her i 4 år og skal ta fagbrev om et halvt år. Det er veldig spennende og interessant, og jeg har lært veldig, veldig masse. Få et fagbrev og komme seg i industrien og begynne å jobbe, det er veldig bra. Og vi har jo TAF-løpet også, som sier at du kan ta utdanning mens du får et fagbrev. Nå har jeg vært lærling her i 2 år. Lisensieoperatørfaget, det er jo fremtiden. Du kommer til å trives, og det er kjempebra å jobbe her, rett og slett. Du får en kjempebra CV og en kjempebra referanse, om du gjør det bra, selvfølgelig. Jeg føler jo at systemet er bygd opp for at vi skal utvikle oss på best mulig måte. Når jeg startet her, så visste jo ikke jeg at dette skulle bli så bra som det ble. Jeg hadde ingen forutsetning for å vite at det var liksom mekanisk retning som var noe for meg. Og om du går TAF eller yrkesskole, så er dette en veldig god lærebedrift. Jeg vil anbefale folk å liksom vurdere det selv om ikke nødvendigvis det ligger veldig naturlig, så kan det godt være at det blir bra. Etter de 4 årene så kan du velge kanskje du ønsker å fortsette å jobbe som fagarbeider, eller kanskje du ønsker å gå videre. Jeg synes det har vært veldig kjekt å jobbe med robot og utvikling da, kanskje. Og hele tiden finne nye og bedre løsninger på ting da. Du har alle mulighetene åpne, men du har lært deg et fag. Du har fått en kunnskap som vil være verdifull hele resten av livet.